Jeg synes det var kult gjort av deg å starte fotballskole, Joshua. Hvor kom ideen fra? Nei, ideen kom vel fra at jeg hadde mange kompiser på Romsås når jeg var ung. Og i og med at jeg var enebarn, så fikk jeg alt jeg pekte på, og var med på alle cupper og hadde de nyeste fotballskoene. Var med på alle fotballskolene, 10. fotballskolen opp igjennom årene. Mens kompisene mine som da hadde flere søsken og foreldre med utvandrerbakgrunn, som det da var og er mange av på Romsås og i Groruddalen, så fikk ikke de vært med. Og når du har en kompisgjeng, og du skal på en fotballskole, og menge med mange ukjente barn fra rundt om i Groruddalen, som du ikke kjenner fra før, så er det ikke like gøy å gå inn der. Du blir jo kjent med de nye, og så tar det en dag eller... Ja, cirka en dag, og bli kjent med alle, og så dag to så føler du deg sammen da, som en vennigjeng med de som du da treffer for første gang. Men jeg husker jo at alle, mesteparten av guttegjengen min da, ikke fikk vært med på fotballskoler. Og så har jeg jo ikke tenkt så mye på det, og så flyttet jeg til England og ble profesjonell fotballspiller, og så har jeg vel egentlig ikke visst hvor mye jeg faktisk kan få til bare med navnet mitt her i Norge og i England, men mest Norge, for jeg er jo norsk. Og så hadde jeg en samtale med Carl-Henrik Felde, en som pleide å jobbe i Nike når jeg flyttet til England. Og så sa han at så vifta jeg ideen foran, lufta ideen foran, og så sa han, ja, men jeg kan hjelpe deg. Vi kan få til det her. Og da sa jeg, jeg er med så lenge det er gratis for barna. For jeg synes at det har vært litt fokus på hvor mange unge som går bort fra idretten og går bort fra fotballen for å drive med andre ting. Og mange av de som da driver med andre ting, driver med tull. Og jeg er veldig for at hvis du ikke er flink på skolen, eller ikke er flink i idrett, hva har du å gå til per dags dato? Det er alt for mange unge gutter i Groruddalen som da ikke er, som er smarte på skolen, men ikke vil putte energien i det. Og idrett, spesielt fotball, er jo noe alle gutter, unge gutter, drømmer om å bli proff. Veldig få som faktisk klarer å få det til, spesielt fra Groruddalen og ikke minst Norge også. Så at jeg kunne få til noe sånt gratis med fantastiske sponsorer, noe jeg ikke trodde var mulig for 3 år siden. Som jeg sa tidligere, jeg visste ikke at jeg hadde den, ja, kan vel si makten da, eller stemmen. Så satt vi oss en plan for 2 år siden, og så skulle vi ha en fotballskole i fjor med 500 barn, men så kom covid, og det var ganske surt. Og så var det jo da 1 år senere, og da fikk vi gjennomført skolen, som jeg vil si har vært en av mine topp 3 stolteste øyeblikk i mitt liv, enten det er på eller utenfor banen. Så vi fikk det til, og jeg håper å gjøre det større, fordi det var helt fantastisk å se disse barna her i 3 dager. Alle var mixt. Du hadde gutter og jenter fra Furuset, Romsås, Vollebekk, Bergen, Bærum, alt forskjellig. Det var alt miksa, og alle hadde det gøy sammen. Det var ikke noe enten du var mørkhudet, hvit, gul, blå, alle var sammen og hadde det kjempegøy. Men jeg er ikke sikker på om noen hadde det gøyere enn meg, for jeg koste meg virkelig, virkelig de 3 dagene. Jeg ser det på deg at du nyter å fortelle om det. Hvor mange barn var det som var med? Det var 200 denne gangen på grunn av covid, så måtte vi følge
norske regler, så ja, nå begynner jo denne covid-en å løsne litt opp, så jeg håper virkelig at frem til neste år, hvis alt går som det skal, og som vi håper på, så skal vi klare å få mellom 500 og 1000 barn på en skole, og kanskje også, som varer litt lenger, og få til noe som da hjelper ungdom i faktisk å drive med idrett, for selv om du driver med idrett fra du er 8-9 til 16-17, og du ikke blir noe, så er det sunt. Det er sunt å trene, det er sunt å være i aktivitet. Og som jeg sa tidligere, så er det for mange ungdommer nå som bare sitter på sosiale medier og spiller PlayStation, og så blir de gamle nok, og så begynner de å drive med tull fordi vi har raske penger. Foreldrene er opptatt med jobb for å forsørge familien. Og da er idrett og skole de to svarene jeg mener er, eller de to tingene som er den utveien for å ikke havne i feil miljø og komme i trøbbel senere i livet. Jeg var jo oppvokst på Romsås, og der var det mye tull når jeg var ung, men jeg hadde alltid fotballen. Så alle på Romsås visste hvem jeg var, fordi jeg var et talent. Men når det kom til noe tull, så var det litt sånn, nei, han der er fotballspilleren. Ja. Så det redda deg, kanskje? Ja, jeg er ikke, mitt DNA er ikke den typen, jeg har aldri vært ute etter trøbbel. Jeg var veldig frekk i kjeften når jeg var ung, men så var jeg så rask, så jeg klarte å løpe unna hvis noen kom for å ta meg. Men jeg har alltid vært, siden jeg var 6-7 år, så var jeg så betatt av fotball, og så skjønte jeg ganske tidlig at jeg var god, men jeg visste faktisk ikke hvor god jeg var før jeg faktisk fløy over til Manchester når jeg var 15 år, på mitt første prøvespill. Og da husker jeg kom hjem til kompisene mine, og så sa jeg, men det var ikke så høyt nivå. Det klarte jeg. Du var ikke imponert? Nei, jeg var imponert, men jeg var jo oppvokst i en drabantby, hadde ikke vært i byen før jeg var 15 år. Så jeg spilte jo bare fotball med Romsås gutta, og hadde jeg noen kompiser på Trosterud, Lindeberg. Så jeg traff aldri den utenomverden i Norge, utenom Romsås og disse Groruddal-områdene. Så det var først når jeg ble eldre og kom ut, Så jeg at nei, jeg må bli fotballspiller. Det er det som er for meg. Og når jeg da fløy til Manchester, som jeg sa, hadde mitt første prøvespill og fikk beskjed om at de ville fly meg over og flytte meg over neste uke. Hvordan fant de deg oppå siden? Hvordan var det de oppdaget deg? Nei, jeg hadde, så det er faktisk en litt morsom historie. Så jeg var i Romsås fra jeg var 6 til jeg var 15, og så dro jeg til Vålinga i 9 måneder cirka. Og så spilte jeg med Romsås, vi vant det meste, vant kretsmesterskapet mot Bærum. Det var jo gutta med rike foreldre, og vi var gutta fra Romsås, og så slo vi dem med kretsmesterskapet, og da husker jeg skårte overtidsmålet rett før slutt. Og jeg husker ingenting til den dag i dag hva som skjedde etter det. Jeg husker bare jeg dro av meg drakta og løp rundt, og alle foreldrene, alle spillerne kom, og det var liksom litt sånn, vi var for Romsås, de var Bærum, og de hadde liksom rike foreldre. Men vi klarte å slå dem, for de var et veldig, veldig godt lag. De hadde flere gutter på krets og zone. Men vi klarte å slå dem, og det var også en av mine topp 3 øyeblikk i karrieren min som fotballspiller, da. Det må jeg si. Da må jeg jo spørre deg, hva er den vi mangler nå? Ok, så ja, jeg var i Romsås fra 6 til... Men da tenkte jeg på topp 3 plasseringen, da. Nei, barna mine. Ja, ikke sant. Men den topp 3 Romsås Bærum, det målet, det var fotballmessig. Ja. Mens det vi klarte å gjennomføre med den fotballskolen, var topp 3 i livet.
De to andre er barna mine. Mm. Og ja, og min frue. så jeg fløy. Jeg spilte i Romsøs fra 6 til 15, og så dro jeg til Vålinga. Det var Skeid og noen andre klubber som prøvde å hente meg, men så sov jeg som kompis. Og jeg ville ikke til Vålinga. Jeg var helt klar på at jeg skulle til Skeid. Og på Romsås hadde vi jo ikke noe ordentlig opplegg. Det var komme på trening, ta med egne vannflasker. Vi spilte, trente med Roy Lund, som var treneren vår. Fantastisk person. Snakker fortsatt med han. Og så vi oss en kompis som bodde på Lindeberg, eller Trosterud, ja, en av delene. Og så var vi ute dagen før, da, for det var noe hjemmefestgreier. Så sa han, jeg skal på prøvespill med Vålinga i morgen. Så sa jeg, ok, jeg bare bli med da. Why not? Ja. Og så kom vi hjem sånn to om natta eller noe. Da var vi 15 år, tror jeg. Ja, tror jeg var 15. Du hadde ikke drukket alkohol da? Nei, jeg rørte ikke alkohol, for jeg var lenge senere. Og det har jeg stoppet med nå igjen, så clean body. Og så var vi ute da, og så kom vi hjem klokka sånn 1-2 tiden, sto opp, og så skulle han på prøvespill. Så da hadde jeg med fotballsko, og så tok vi T-banen opp til Haslo og gikk opp til Valhall. Og de visste jo hvem jeg var, fordi Vålerenga hadde allerede prøvd å signere meg. Men da hadde jeg bestemt meg for Skeid. Og så kom jeg opp til Valle Hovin, og så sitter de i et sånt liksom klubbhus. Og så fikk de servert kylling og salat og poteter eller noe. Så spiste vi, og jeg var liksom helt sånn, hæ? Jeg får ikke vannflasker engang, eller vann på Romsås, så dette her var helt nytt for meg. Så trente jeg med Vålinga og snakket litt med treneren, og de prøvde å overtale meg til å komme dit. Og da sa jeg at egentlig hadde jeg bestemt meg for Skeid. Så kom jeg hjem den samme dagen, og så sa jeg til moren min, mamma, jeg skal til Vålinga. Ja, men skulle ikke du til Skeid, svarte hun. Nei, de serverer kylling på Valle Hovin. Det var det som avgjorde. Ja, og så signerte jeg jo for Vålinga. Og så spilte jeg der i noen måneder, trente med junior. Var jo 15 år, så jeg trente alltid med de som var eldre enn meg, og spilte med de som var eldre enn meg. Både på Romsås så var jeg med 91 kull, og jeg er 92. Og de prøvde å få meg opp på 89-laget også, men Romsås IL ville ikke tillate det. De mente jeg var for ung, men jeg mener, er du god nok, er du gammel nok? Og så spilte jeg i Vålinga i noen måneder, sleit med noen skader, og så kom noe som heter Nike Cup. Og det er da de 12 beste lagene i Norge som blir valgt til å spille Nike Cup. Men året før så spilte jeg Nike Cup med Romsås, 91. Og så tapte vi kvartfinalen. Straffekonk mot Grei, som var vår største rival, Romsås Grei. Så var det noen av gutta, to av gutta som begynte å gråte. Og så kom, jeg tror det var Antonio Jambo, en av mine beste kompiser, som er fortsatt per dags dato, som kom til meg og sa, Joshua, for jeg smilte. Jeg var liksom, jeg var sur, men fordi vi tapte mot Grei, så sa han, Joshua, er du ikke irritert? Eller så sa jeg, nei, det går fint. Jeg vinner igjen neste år med Vålinga. Spol frem et år, signerte for Vålinga, og så spilte vi Nike Cup med Vålinga, og så vant vi cupen. Hei. Så det var en litt spesiell historie, hvordan jeg havna i Vålinga på grunn av den kyllingen. Og så kanskje jeg sitter her i dag på grunn av Vålinga serverte kylling. Men det som er også litt morsomt er at jeg aldri fikk kylling igjen etter at jeg signerte på Vålinga. Det var den ene gangen. Det var den ene gangen, så det var meant to be. Du ble lurt. Jeg ble, ja, du kan vel si det.
Men tilbake til hvordan var det ManU oppdaget deg? Hvordan fikk du lov til å prøvespille for dem? Jo, det var jo denne Nike-cupen da med Vålinga. Ja, altså de var der og så på den. Ja. Hadde noen sånne scouts ute. Riktig. I Nike-cup så er det jo de 12 beste lagene i Norge. Ja, og der drar disse utlendingene og sjekker. Der drar disse utlendingene, og de kom spesielt fra overalt. Og jeg husker at jeg gjorde ferdig Nike-cup. Jeg tror jeg hadde 7 eller 8 mål, 5 assist, og hadde lagd 3 straffer, så jeg var litt, eneste jeg var skuffet over at jeg ikke fikk turneringens spiller, for den ga den til Håkon Farstavold, tror jeg han het. Han var god spiller da, men jeg mente ikke at han var best, for jeg mente jeg var best i den turneringen. Du husker godt da. Den turneringen glemmer jeg ikke. Hva var det de snakket om nå? Nei, jeg var nysgjerrig på det ManU-greiene, for det var jo, og så spilte jeg en Nike Cup, og så var jeg veldig, veldig god i den cupen. Og så gikk det noen uker etter at vi vant cupen, og så hørte jeg ingenting. Så kom Vålinga med et tilbud på bordet. De sa de, vi vil gi deg en kontrakt. Og da tjente jeg ikke noen penger, jeg var 15 år. Og så tenkte jeg, ja ok, så hørte jeg hva noen av de andre spissene som var eldre enn meg tjente i måneden da. Det var sånn 4000 månedslønn. Så sa jeg, ok, hvis jeg får det så signerer jeg. Og så inviterte de meg, moren og faren min, til Valle Hovin da, for å gi meg en kontrakt. Og jeg husker jeg ble så skuffet. De ga meg kontrakten, men da visste jeg ikke at noen klubber var interessert. Så Nike var ferdig, og så hadde de hørt at disse klubbene hadde kontaktet Vålinga for meg. Og så tilbudde de meg en kontrakt før de sa ifra hvem som var interessert, for de ville tjene penger. Men de var ikke så veldig smarte, for de tilbudde meg en kontrakt på 750 kroner i måneden. Og det de sa til meg da er at vi vil bare ikke at du tenker på månedskortet. På T-banen, fra Romsås til Hasle. Og til og med jeg, som da var 15 år og 750 kroner i måneden, var ganske, eller det var ikke mye penger, men det var penger, så du slapp å tenke på månedskort som de fremstilte det. Da husker jeg gikk ut fra det kontoret, så sa jeg bare, nei, det skjer ikke. Oi. Og så... Men da følte du deg modig da, eller? Jeg synes det var for lite. For jeg hadde forestilt meg, jeg tenker at det var ganske gjevt å bare bli spurt om å signere. Ja, og de prøvde å gi meg en 5-årskontrakt. Det var egentlig ikke lov for folk, for gutter under 16. Men jeg var jo 15 år. Og da enset ikke du at de gjorde det for å tjene penger på deg. Du var bare misfornøyd med lønna, du. Ja, for jeg visste jo ikke om de andre tilbudene. Jeg hadde hørt at noen av de andre gutta som spilte i Nike Cup hadde fått tilbud om prøvespill. Jeg husker, jeg tror det var Victor Ashby eller noe som spilte for Scheid, som hadde fått tilbud av en klubb. Og da husker jeg han sa det til meg, og jeg tenkte, hvorfor har ikke jeg fått tilbud? Jeg var best i turneringen. Og så tilbudde meg den kontrakten, og da sa jeg, nei, det skjer ikke. Og så, uka etter, så kom det da Sheffield United eller Wednesday, Sunderland, en annen klubb, og Chelsea ville ha meg på prøvespill. Wow. Hva tenkte du da? Nei, Chelsea, da tenkte jeg, ok, Chelsea var liksom, ok, jeg vil dra til Chelsea. En kontakt med en norsk agent, og fordi vi visste jo ikke noe om hvordan dette fungerte. Aldri vært i kontraktforhandlinger med klubber eller noe, men vi skjønte at 750 kroner ikke var fair. Såpass skjønte vi. Så hun tok kontakt med en norsk agent, og så svarte ikke han, men så sendte moren min en ny mail til hans kollega, og så svarte han. Og så... Bare for å spørre deg, når du har signert kontrakter senere i livet, som har vært betydelig større, ja, har du da noen gang tenkt på den kontrakten som du fikk fra Vålerenga på 750 kroner? Ja, den har jeg tenkt på mange ganger, fordi hadde Vålerenga spilt den riktig, så hadde de nok fått en del millioner. Mm. For da måtte jo
Jeg bare tenker på sånn symbolisk for deg, når du har signert store avtaler senere, så har det vært ganske andre beløp ja. enn de 750 som du fikk som tilbud for første gangen. Så det er sånn, det er ganske rått. Ja, det er kult å se seg tilbake at man takket nei til 750, men jeg sa til meg selv, hvis jeg ikke får 4000 i måneden, så synes jeg ikke det er riktig. Fordi han andre tjente 4000. Ja, Og så tok vi jo kontakt med en agent, og så svarte de, og så sa de at United vil ha deg på prøvespill. For Ole Gunnar Solskjær var jo reservelagstrener. Det året der ble han reservelagstrener. Eller så var det året etter. Han skulle i hvert fall bli reservelagstrener. Jeg tror det var året etter, det var siste sesongen hans. Og så så spurte jeg rundt, fordi Glenn Roberts, som spilte for Vålerenga, og Christian Brix, Christian Brix var et helt sinnssykt talent, hadde vært i Chelsea. Og når jeg spurte dem om hvordan oppholdet deres var, så var de ikke så veldig positive. De sa at gutta ikke tok dem imot så godt, og at de følte seg ikke velkommen, rett og slett. Så da valgte jeg å dra til United, for det var jo den største klubben i verden da, og så fort jeg kom dit, så var jeg liksom klikket med gutta der. Så det var Jesse Lingard, John Kofi, Larnell Cole, Welbeck. Nå er du 15 år. Nå er jeg 15 år. Så jeg klikket med de gutta ganske kjapt. Og jeg klarte, hvis jeg tenkte da, hvis noen spør meg hvordan var det å prøve å spille United, så hadde ikke jeg svart det Christian og Glenn Roberts svarte meg. Nei. Så da, etter prøvespill i United, og de ville signere meg etter trening nummer to, så husker jeg sa til moren min, jeg vil ikke til Chelsea. Jeg vil ikke prøvespille. Men det var fordi jeg var litt redd for det Glenn og Christian hadde da opplevd. Som 15-åring, så trygghet er jo viktig. Det er det gjerne. Så da ville jeg ikke dra og prøvespille til Chelsea, for jeg tenkte, men hvis du drar på en restaurant, så bestiller du en god dish, så drar du tilbake uka etter, så er jeg som person, da bestiller jeg samme dishen. Jeg gidder ikke å prøve noe nytt. Ja, det er sånn jeg er jo. Så da ble det United, og så signerte vi for United, og the rest is history. Det er morsomt å høre på. Men som 15-åring da, altså, husker du hvordan du følte det? Altså, var du euforisk, eller var du mer redd, eller var det sånn, var dette, tenkte du at nå er drømmen i ferd med å gå oppfyllelse? Var det, for du hadde vel drømt som liten gutt å bli proff, eller? Ja, det hadde jeg. Ja. Men og ManU var ditt lag? Var nei, det? Jeg har aldri holdt med noe lag, egentlig. Å, nei. Jeg var litt sånn, jeg holdt med Liverpool når de vant i Champions League, jeg husker ikke hvilket år. Mot den 3-3-kampen når de lånet 3-0 og gjorde comeback i Istanbul. Da holdt jeg med Liverpool, også Barcelona når serien. Så jeg har egentlig aldri holdt. Men jeg har alltid, du har ikke hatt ett sånn favorittlag? Nei, jeg var veldig, veldig, veldig så opp til Ronaldo, han brasilianske, R9, også Thierry Henry. Og så var det en periode jeg var veldig fan av Robinho, som da var i Real Madrid og Manchester City. Mm. Men jeg har aldri holdt med noe lag, men jeg bare synes gutta i United var, de var kule, og de tok meg imot vel. Mm. Jeg følte meg en av dem ganske tidlig. Hvor lenge var du der da? Seks dager. Jeg fløy over med moren min, og seks dager, og etter, jeg husker siste dagen, så sto vi på parkeringsplassen, skulle til flyplassen, og så sa mamma, du vet at de vil at du skal flytte over om to uker. Så sa jeg, hæ? Og jeg husker godt at jeg gledet meg så til å gå hjem og fortelle gutta mine. Det var sånn, jeg kom hjem, og så samlet jeg gutta, og så satt vi og spiste hjemme hos meg i leiligheten på Romsås. Så sa jeg, gutta, jeg må fortelle dere noe. Hva skjer? Nei, jeg skal flytte til England. Hvorfor det? Jeg skal signere for Manchester United. Og det første bare se for deg, du har en romsåsgutt som var frekk i kjeften og hørte ikke på lærerne alltid, var ganske energisk, ikke verdensflinkeste på skolen, og har vært hos rektor et par ganger. Og så da drar du til
Så drar du, drar du til på prøvespill til United, så kommer du hjem, og så finner du ut at du skal flytte og spille for, gå på akademiet til verdens største klubb. Jeg gikk med høye skuldre på skolen ut det året der, for å si det sånn. Det var ganske kult. Og når jeg fortalte gutta mine, de var jo bare, gutta mine, det er jo derfor de er der i dag, de mine nærmeste, for de er liksom, de er ikke noe misunnelige, de vil meg godt. Og jeg hadde en ganske stor circle når jeg var mindre. Jeg var den på Romsås som da gikk til Lindeberg, gikk til Trosterud, hang med andre, men liksom, de jeg har igjen nå har vært der siden nesten, du kan vel si, dag 1 da. Og de har alltid støttet meg når det har gått dårlig, når det har gått bra, når jeg har slitet mentalt, som du vet en del om, for vi har jo jobbet litt sammen. Så liksom, både oppturer og nedturer, så er de som er der i dag, har alltid støttet meg. Og de liksom, jeg gjør alt for de, og de gjør alt for meg. Ja, det er fint, det er den som sier det, at gode venner kan du gå til med dårlige nyheter, men virkelig gode venner kan du komme med gode nyheter til. Ja. Og det er noe med det, tenker jeg, at de var der selv om du lykkes big time. Ja. Det sier noe om vennskapet, tenker jeg, for det er nok ikke alle som er der. Det blir fort litt misunnelse. Og det er det, og det er sånn, jeg er sånn som alle i Oslo vet hvem jeg er, fordi jeg har spilt i Premier League, men før jeg spilte i Premier League, så spilte jeg for United, så når jeg kom tilbake hver sommer, så visste jo folk Joshua King spiller for United. Det er ganske stort, spesielt da. United var jo det største laget da. Og så jeg merket at folk begynte å bli litt annerledes. Først var det mye kjærlighet å få, men hvis de ikke fikk den samme kjærligheten tilbake, så var det mye hat. Wow. Men jeg kjenner jo ikke deg på den måten, for hadde ikke jeg vært den jeg er i dag, og jeg hadde gått forbi deg gata, så hadde du ikke brydd deg om meg, og du hadde ikke prøvd å få min oppmerksomhet, og du hadde ikke prøvd å bli kompis med meg. Eneste grunn du har lyst til å komme nærme meg nå, er fordi jeg spiller der hvor jeg spiller. Men jeg er veldig, over årene så har jeg blitt veldig sånn var på det nesten da. Ja, jeg er veldig opps på det. Så det er mange som har sagt over, Joshua er ikke deilig, Joshua tror han er noe, bla bla bla. Men nei, fordi jeg vet hvem mine venner er, for de har vært der for meg siden dag 1, på godt og vondt. Du kommer og prøver å få min oppmerksomhet når det går bra, men du er jo aldri der, eller sender meg en melding, eller spør hvordan det går når det går dårlig. Så hvorfor da skal du dømme meg utifra at jeg ikke er der for deg når du føler at du trenger min oppmerksomhet? Jeg skjønner hva du mener. Jeg vet ikke hvordan. Du har jo sikkert hatt noen oppturer og nedturer i ditt liv. Og du må jo merke. Men det er ikke så lett å sammenligne, fordi du er en megastjerne, og så sånn sett så kan jeg ikke relatere meg i det helt tatt. Men jeg kjenner jo en del folk som har gjort bra på en eller annen arena, og de uttrykker litt det samme. De blir gjerne usikre på hvorfor folk kommer til dem, ikke sant? Ja. Så det er jo fort gjort at mange som gjør det fryktelig bra, om de blir veldig rike i business, eller om de lykkes i musikk, eller om de lykkes på en idrettsarena, så er det nok mange som blir vare på. De blir redde for at folk prøver å bli venner med dem på feil premisser, da. Og det er nok litt vanskelig for mange også, ikke sant? Fordi at det kan jo hende at noen kommer til deg med genuine ønsker om å være venn med deg med kun gode intensjoner. Ikke fordi du er kjent, eller ikke fordi du er fotballspiller, eller fordi du har en stjernestatus. Men det blir vanskelig for deg å skille. Men det som er bra for deg, tenker jeg, er jo at du har jo hatt venner hele veien, som du kan stole på, fordi de har både vært der når det har gått dårlig og når det har gått bra. Og det da tenker jeg, for jeg har jo faktisk møtt han ene kompisen din. Mutu, ja. Og et par ganger har jeg møtt han faktisk, og det er liksom vakkert å se at han har vært der som god venn, nesten til tross for at han har hatt enorm suksess, da. For det er så utrolig fort gjort, tror jeg. Og både at du endrer det, det er en ting, men de rundt deg også kan jo endre seg. Ja. Men hvordan de forholder seg til en som blir kjent, da. Så det der er ikke alltid like lett, altså. Ja, det er det jeg stusser på. Fordi som jeg sa i sted, så hadde jeg en mye større sirkel når jeg var yngre. Men jeg merket at
Og jeg tror ikke de gjorde det bevisst, men jeg bare tror at når man er ung, og 21 år og 20 år, så ser du kompisen din få mye oppmerksomhet. Hvis vi gikk ut på byen, så fikk jeg mye oppmerksomhet. Hvis vi gikk rundt og shoppet i byen, så liksom peker folk, eller, og så videre. Mm. Men de jeg er med i dag har aldri, de har ikke behandlet meg noe annerledes. Så Mutu er den samme personen mot meg. Mm. Selv om jeg er den jeg er, så behandler ikke han meg noe annerledes, sånn som mange andre gjør. Jeg hater ja-mennesker som bare gjør alt bare for å tilfredsstille meg, fordi jeg er den jeg er. Jeg, liksom, du må klare å si nei, eller si meg imot, og ha din egen mening, være deg selv. Ja. Men det er mange av de som bare jatter med. Mm. Og det for meg er ikke de er kanskje venner, men de er ikke real. Nei, jeg skjønner. De jatter med fordi du er den du er. Ja, ja, ja. Og så er det, men så er det også, det er også en utfordring at du ikke blir en annerledes fyr overfor Muto, da, ikke sant? Så der tror jeg det, der har jo begge gjort en god jobb, at ikke du har endret deg så mye fordi du har hatt suksess. For det er jo, hvilken skole går man på for å lære seg dette her? Altså, du begynte dette livet allerede som 15-åring, så du skal jo, men da har du kanskje noen gode verdier fra mor og far som har liksom klart å holde deg relativt godt planta. For jeg tenker at det er egentlig veldig fint det der at du har, det er veldig fint at du har beholdt mange av de der kjernegutta dine. Ja. Og så er det litt tilbake til den fotballskolen, og jeg synes det er veldig sånn, det er noe vakkert med det du gjør der, at du prøver å gi tilbake til lokalsamfunnet, og gi ungdommen noe som du har en posisjon til å kunne gjøre, da. Ja. Men litt mer om United, fordi at vi jobber jo sammen relativt tett en periode, men det begynner å bli ganske mange år siden. Ja. Men så fikk jeg jo med meg, jeg hadde litt prate med deg innimellom her, men apropos United, for det var jo snakk om at du kanskje skulle tilbake til United en stund, var det ikke det? For en tid tilbake her? Det var, jo, det var det. Hvor nære var det, ja? Nei, utifra hva jeg hørte, så var det 3 millioner pund. Ja. Som er relativt lite i den sammenhengen der. Ja, nå har jeg tenkt å skrive en bok, så jeg kan ikke si for mye, si. Jeg kan ikke si for mye. men det er bra reklame for boka, vet du. Ja. Men United la et bud til Bournemouth, og jeg var obs på det, så jeg kom inn på trening og sa til treneren at dere får et bud fra United i dag. Bournemouth lå på nedrykk. Dette var rett før covid. Bournemouth lå på nedrykk. Og jeg sa, dere kan ikke stoppe meg. Dette her er drømmen min. Jeg flyttet til England for å prøve å bli United-spiller. Jeg har nå levert for dere i 5 år. Vært lojal. Aldri spurt om å dra. Jeg har 1,5 år igjen av kontrakten min. Dere har tilbudt meg en ny kontrakt 3 ganger. Jeg har sagt nei, fordi jeg har lyst å prøve noe nytt. Jeg har ambisjoner. Og så sa han, Joshua, jeg skal være helt ærlig med deg, altså treneren, han sa, jeg vil dette her for deg, selv om vi er i nedrykk, så skulle jeg ønske at du ble, men jeg skjønner deg. Og jeg styrer ikke pengene, eller prisen, eller bla bla, men jeg skjønner at du har lyst til å dra, og jeg kommer til å si at vi må la gutten gå, fordi denne sjansen kommer kanskje ikke igjen, som da skjedde. Og så dro jeg hjem. Nei, og så godtok de ikke budet, og så la de et nytt bud, og så godtok de ikke det, og så sa de at de skulle godta neste bud, men det kom aldri, og så hentet de han andre. Så det var en tung dag for meg, skal jeg være helt ærlig. Det hadde jo vært en herlig historie da, med at sirkelen liksom ble sluttet. Det hadde vært det, men man må se fremover. Men nei, det var en helvetes dag. Jeg husker jeg sto opp, og jeg vet ikke hvor mange grå hår jeg hadde hatt hvis jeg levde sånn hver dag, men
jeg hadde en bil utenfor som ventet på å kjøre meg til Manchester for medico, men Bournemouth ville, de ble for gjerrige og ville ikke selge meg for ja, det tror jeg var første budet var 25 millioner pund, og så la de, ja, og så lot de meg gå til Everton 1,5 år senere for mye mindre. Aha. Så ja. Nei, det var tungt å svelge den da. Det var det. Men jeg har vokst og ser fremover. Mm. Hvis du skal på en måte tenke litt på karrieren din så langt, altså, hva er høydepunktene? Har du noen sånne det var rått, det var fint? Ja, den Romsås Bærum overtidsmål i ekstra omganger, den er høyt oppe. Så har jeg debuten min når jeg var 17 for United. Ja, for du fikk én kamp med dem, var det det? Jeg fikk to. Jeg fikk en i ligacupen mot Wolves når jeg var 17 år, og så fikk jeg en dagen før jeg dro til Blackburn i Champions League borte mot Galatasaray. Da fikk jeg 7 eller 8 minutter. Så ja, den debuten, Bærums overtidsmålet, hat-trick mot Stoke for Blackburn. Jeg var helt ferdig i Blackburn. Kontrakten min skulle gå ut. Jeg visste ikke hvor jeg skulle. Jeg spilte ikke i Blackburn. Treneren brukte meg ikke. Og så plutselig skulle det være en cupkamp mot Premier League-lag Stoke. Og så sa han, ja, du kan spille den kampen her. Jeg skal hvile de andre. Så sa jeg, ok. Og så var det siste, en av de siste, slutten av sesongen. Og så skårte jeg en hat-trick mot Stoke. Og så var det inn på kontoret dagen etter. Og så sa han, jeg vet ikke om jeg kan, jeg har tenkt å spare deg til neste kamp, som da var mot Bolton. Jeg tenkte å spare deg til neste kamp. Så sa jeg, spare meg. Du har akkurat skårt hat-trick. Hvordan kan du tørre å putte meg på benken, sa jeg. Så sa han, ja, men er du sikker på at du føler deg bra? Så sa jeg, jeg føler meg bra. Jeg har jo ikke spilt kamper de siste 4 ukene. Og så sa han, ok. Og så startet jeg meg mot Bolton, og så skårte jeg da også. Og så satt han meg på benken neste gang på Norwich, og så kom jeg inn, og så ble jeg skadet. Og så prøvde de å tilby meg en ny kontrakt, og da bare sa jeg, vet du hva, det kommer ikke til å skje. Det er ikke, jeg har ikke spilt her hele sesongen, og så skårer jeg en hat-trick, og så har jeg lyst til å gi meg en kontrakt. Så sa jeg, nei, jeg skal prøve noe nytt. Og så signerte jeg for Bournemouth en måned senere, eller 2 måneder senere. Jeg vil si at signeringen for Bournemouth er også et stort høydepunkt. Å jobbe med Eddie Howe. Han gjorde meg til en bedre spiller. Jeg vokste mye som person der også. Så jeg vil si de tre tingene på fotballbanen. Debut for United, Romsås mot Bærum overtidsmål, og å signere for Bournemouth. Det er morsomt det der med Romsås mot Bærum. Ja, det er mange. Det er liksom et av høyde. Det er den eneste som gir meg frysninger når jeg tenker på den. Men liksom, ja, jeg har spilt og skårt mot United, skårt mot Chelsea, skårt mot Liverpool. Gjort alt, men det målet mot Bærum med min gutta mine som vi vokste opp med, liksom, jeg putter det kanskje høyest når det kommer til, andre vil ikke se det sånn, men mine følelser av hva det betydde for meg, så er det mitt beste fotballminne. Jo, jeg vil si at det er mitt beste fotballminne. Det er litt sånn interessant, fordi at jeg snakket med Martin Jonsrud Sundby i podcasten her. Riktig. Og han snakket også om et sånt juniorløp i Holmenkollen. Nå husker jeg ikke hva det heter for noe igjen. Men da typer jeg at han var 12, 13, 14 år. At det var en av hans høydepunkt i skikarrieren, selv om han har blitt både verdensmester og vunnet World Cupen totalt, og Tour de Ski. Men det er klart at det der med å, ja, skape enorme følelser når man er ung, da. Og så, så blir man kanskje litt sånn blasert. Du har jo spilt for, hvor mange har sett på deg, hva er den største stadion du har spilt på? Jeg har spilt på Wembley. Hvor mange tar de? Den? 90, tror jeg.
90 000? Kokos. Jeg tror det er 90 000. Hvordan, er det mulig, det er kanskje vanskelig å sette ord på det, hvordan er det å komme ut på Wembley med 90 000 mennesker? Altså, hva føler man da? Blir du... Nei, jeg elsker det. Jo mer, jo kullere. Altså, du blir bare glad det? Et halvsatt Ullevål for meg er sånn, et fullsatt Ullevål, det er klasse. Ja. Fullsatt stadion er det er ikke noe. Det er derfor de siste månedene har vært, eller siste 18 månedene har vært helt katastrofe. Spille foran tomme tribuner. Ja, for det husker jeg vi faktisk snakket om, når du skulle spille kamp foran tomme tribuner under covid-greiene. Det var en mental overgang for deg. Ja, det er, ikke bare for meg, for alle. Det men har liksom... det vært bedre for noen? For jeg tenker at da slipper du kanskje noe unna presset, nervøsiteten. Eller blir det, hvordan opplever du at noen spillere har taklet det? Blir noen devret av det, liksom mister den piffen? Eller er det noen som har fått selvtillit av det? Er det forskjellig, kanskje? Jeg tror det går fra person til person. Ja. Jeg tror det er mange som ikke presserer like bra, har gjort det bedre, og så er det andre som trenger den den biten. Jeg bare tenker på når man går gjennom den der spillertunnelen, og så går man ut, og du ser 90 000 mennesker. Ja, men... Og engelskmenn er jo klin gærne. Det er jo et voldsomt trøkk. Ja, men jeg merker ikke det. Nei. Siden jeg var ung, så har jeg hatt sceneskrekk. Hvis du ber meg stå og synge foran 50 personer, så choker jeg. Da choker jeg. Men hvis du ber meg gå... Det hadde jeg gjort også. Ja. Men hvis du ber meg gå og spille foran 90, 100, 150 000, det er bare... Det er sånn... Jeg vet ikke, hele kroppen blir sånn... Rett før avspark, så får jeg alltid en sånn liten sånn... En følelse i kroppen. Jeg vet ikke om det skiler eller hva det gjør. Og så fort fløyta er blåst fra dommeren, så tar jeg alltid en spurt eller løper, og så er det over. Ah, ja. Så jeg får alltid en sånn liten sånn... Jeg vet men ikke hører det. Du publikum? Ja, du catcher ved publikum underveis innmellom her og der, eller blir du helt i bobla? Ja, det hender man hører. For eksempel, som du sa, engelskmenn er gale når det kommer til fotball. Det er jo religion for mange av de. Men det hender at jeg hører noen rope noe på siden, og hvis jeg legger merke til det, så pleier jeg alltid å enten svare eller se på dem, avhengig av hva de sier. Ja, av og til så har jeg litt humor med fansen. Jeg synes det bare er gøy. Har du fått noen rasistiske tilrop? Føler du at du har blitt ordentlig... Når jeg spillet for Blackburn, så var det en spiller i Blackpool. Han var russisk. Han kunne ikke så bra engelsk. Og så var jeg på høyre kanten, og han var på venstre kanten. Og så tråkket han på meg, og så sa jeg til ham, hva er det du driver med? Og så sa han, you, altså N-ordet. Shut up, også N-ordet. Og det var første gang jeg merket det, da var jeg... 20 år. Og da ble jeg litt sjokka. Jeg visste ikke om jeg skulle slå til fyren eller hva jeg skulle. Og så husker jeg at Adams het han. Jeg husker ikke fornavnet. Han spilte for Liverpool også. Adams var kaptein på Blackpool. Og så kranglet jeg med han på veien inn. Adams, fordi jeg hadde taklet han eller noe. Og så sa han, hvorfor er du så sur? Og så sa jeg, fordi han, kompisen din, kalte meg N-ordet. Og da tok han i nakken. Og så når han kom ut i andre omgangen, så kom han russeren og sa sorry til meg. Ah. Så fra den dagen i dag så har jeg stor respekt til Adams. Selv om jeg ikke husker fornavnet hans. Så har jeg stor respekt. Han rydda opp på en måte. Ja, han tok han virkelig da. Det var jo reelt gjort det da. Av Adams, ja. Ja. Men... Det som har skjedd, ikke bare i verden, men nei, ikke bare i Amerika, men hele verden, det er rasisme finnes. Det er ekte. Det finnes i Norge.
dessverre, det finnes i England, det finnes i Russland, hvor som helst. Og jeg synes det er trist, liksom, at man dømmer noen utifra hudfarge. Det skal ikke være sånn, vi alle mennesker er like. Og ja, vi later jo som i Norge at rasisme ikke finnes, men det gjør det. Hvis du har en kompis som søkte om 20 jobber, ikke en kompis, en bekjent, som søkte om 20 jobber for mange år siden, 25 jobber kanskje, på navnet hans, hadde et somalisk navn, og så sendte han en ny hva heter det, CV, inn, og så skrev han et norsk navn, og så fikk han jobben. Man hadde fått 25 ganger nei. Så, ja, det er mange eksempler på det. Det er masse eksempler, ja, ja. Til og med når jeg tar med gutta mine til byen, ikke nå, men før i tiden, så pleide vaktene å følge etter oss. Og da ble jeg irritert, og da sa jeg, hvorfor følger du etter oss? Nei, jeg bare går rundt. Men hvorfor går du etter oss? Det er 100 andre mennesker her. Nei, jeg gjør bare jobben min. Men du gjør ikke jobben din. Du antyder at vi skal stjele noe fordi vi er mørkhudet, ja. Og vi går på sten og strøm. Liksom. Ja, jeg husker at du fortalte om at hvis du kjørte en fin bil i Oslo, så kunne du bli stoppet av politiet. Ja, helt ærlig, politi i Norge, jeg har ikke opplevd så mye ille, og har ikke hørt så mye ille, men jeg har jo alltid, når jeg var ung, når man er ung og begynner å tjene gode penger, så har man lyst til å nyte det. Så blir man jo eldre, og sånn som de tingene jeg bruker penger på nå er noe helt annet enn før som noe jeg lærte for lenge siden, at jo mer penger du har, jo mindre vil du vise deg frem. Så når du får mye penger ung, tidlig, så liker du å flashe. Men jo eldre du blir og jo mer penger du får, jo mindre flashy blir du. Og det har jeg sett, for jeg kjenner folk som er millionærer, milliardærer, hvis ikke det, og de går med en Apple-klokke. De kler seg i en hvit t-skjorte og en enkel jeans, men så har du en gutt på 23 år som har kanskje 300.000, 500.000 i inntekt i året, og så går han med Gucci Dior, ditten datten fra topp til tå. Så man må aldri dømme en person utifra, hva skal man si, the cover. Det må man ikke. Nei, det må man ikke. Skal ikke skue hunden på hårene. Nei. Hvordan går det med deg? Vi har jo ikke snakket sammen på en stund. Sist vi snakket var jo gåturen rundt Sognsvann, og vi hadde en fin samtale der. Så hvordan går det med deg, Erik? Det er jo hyggelig at du spør. Jo, det, altså, jeg pleier å si at det er mye bra. Ja. Det er mye bra i livet. Og når jeg svarer mye bra, så skjønner jo folk at alt er ikke bra. Nei. Og det er det ikke, føler jeg. Jeg synes liksom at det henger litt ved den der, jeg sendte deg jo boka, den siste boka mi til deg. Liksom det der med å føle at man gikk litt på trynet, og føle at jeg feilet, og føle at jeg liksom, jeg skammet meg jo mye over den nedturen for noen år siden, og så henger nok det litt ved fortsatt, men jeg føler at jeg er absolutt på vei opp over igjen. Synes det er mye som er, det er mye bra. Jeg føler at det, jobben er i ferd med å liksom ordne seg igjen, og denne podcasten her synes jeg jo er nesten blitt en lidenskap, faktisk. Det var egentlig bare tenkt på som en liten test, et litt eksperiment, og så har jeg vel funnet ut at dette her, det formatet her, det, jeg elsker det. Fordi jeg liker å snakke med folk, jeg liker å prøve å forstå folk, jeg liker å på en måte å formidle budskapet på det veldig mange flinke folk har å komme med, da. Altså, det å bare snakke med deg nå synes jeg er fint, fordi at både direkte og indirekte så forteller du mye som jeg tror kan ha verdi, da. Ja. Ikke at det kommer nødvendigvis noe nytt, men vi mennesker, vi trenger påminnelsene. Vi trenger å minnes på, hva skal vi si, hva som er rett holdning, hva som er rett tankesett, hvordan man kan tenke, hvordan man kan sette ambisjoner, mål, drømmer. Jeg synes det er fantastisk å snakke med folk, fordi jeg
får jo tilbakemelding fra lyttere om at de synes det er et snev av underholdning, at det er moro å høre på, men at de lærer noe, og at de får lyst til å tenke, og kanskje bruke elementer av det, alt fra en fotballspiller til en eller annen toppleder snakker om, at de kan bruke det i livet sitt, da. Og så snakker jeg, ja, så jeg snakker med folk som har, hva skal jeg si, opplevd det forferdeligste av det forferdelige. En som med den podden, hvor en dame forteller at den ble skutt av eksmannen sin. Ok. Og liksom hvordan hun håndterte det, og hvordan hun kom seg videre etter det, og det er jo en sterk historie som jeg ble helt sånn, jeg ble nesten litt sånn satt ut av hvordan hun klarte å komme seg videre, rett og slett. Ja. Og jeg, det, når jeg tenker på den samtalen, så tenker jeg faktisk at Anne Grete heter hun, og hun ble nesten litt sånn fornærmet over at jeg indikerte at hun hadde en sterk syke. Ja. Og grunnen til at hun ble fornærmet var fordi at hun sier at alle har muligheten til å utvikle denne syken. Alle har muligheten til å bli mentalt sterkere. Ja. Dette er ikke noe som har kommet gratis. Dette har jeg kjempet for. Dette har jeg grått for. Mm. Å kunne komme dit jeg er i dag. Og det er ting som er fint å bli minnet på, tenker jeg da. Ja. Så akkurat den podcasten er veldig kul. Og så jobber jeg mindre, sånn 1-1, sånn som vi gjorde i gamle dager, oppå si. Ja. Nå jobber jeg mer med å prøve å digitalisere det. At jeg prøver å lage online-kurs og app. Sånn at de som har lyst til å på en måte ta del i det der lille universet mitt, de kan på en måte få det, uavhengig av at de må kjøpe en time med meg, for å si det sånn. Så det synes jeg er gøy, så det er mer sånn webinarer, og det er mer, jeg blir jo blitt sånn sosial, jeg prøver å bli flink på sosiale medier, selv om jeg ikke liker det, så prøver jeg å gi ting og tang her og der, som kan ha en eller annen form for verdi, da. Du er jo litt eldre enn min generasjon da, men for å komme til den generasjonen som jeg er fra, så er det sosiale medier. Og jeg føler ikke at jeg har ikke knokket koden enda. Jo, det hvis du har, jeg har jo snakket med, det er jo, jeg sa jo til noen bekjente at jeg skulle på podcasten din, og jeg snakket senest i dag morges med Sander Berge som spiller på landslag, og han er så kult. Moren min sa at det er den beste podcasten hun har hørt. Så jeg har jo aldri vært på en podcast før, men i og med at jeg kjenner deg og vet hvordan du har jobbet med meg som person, for jeg kjenner jo ikke deg inn og ut. Alle har sine skjeletter, kan man vel kalle det. Så du har alltid vært real med meg, så liksom at jeg kommer hit og gjør min første podcast, det synes jeg bare var gøy, og spesielt når jeg hører andre folk si at dette er den kuleste podcasten de har hørt. Ja, det er veldig hyggelig. Så gleder jeg meg til å komme og snakke med deg. Da. Og så er det jo det også at du har jo hatt oppturer og nedturer, og var jo fallskjermjeger og så videre. Men et spørsmål jeg har til deg, som jeg faktisk har lurt litt på, er: når du var så langt nede, var du redd for hvordan mottagelsen av, fordi du har jo hjulpet mange med mental trening. Er det sånn at du var redd for at folk skulle se, nei, han er ikke så mentalt sterk. Han er langt nede selv, hvordan skal han hjelpe meg? Var det en vanskelig situasjon å få ut til verden Norge? Ja, det er spot on det. Ja, ja, ja. Ja. Det var... Jeg lever jo av... Jeg tenkte jo worst case på at jeg nå måtte slutte som coach og mentaltrener, og at jeg hadde feilet så, i så stor grad at folk ikke ville ha tillit til meg. Ja. At sånne stemmer som at hva var det jeg sa, hvorfor skal jeg lytte til han? Han er jo en eneste stor fuck up himself type. Ja. Hvordan kan han hjelpe andre når han ikke klarer å hjelpe seg selv engang? Mm. Masse sånne tanker, og jeg så for meg at nå har jeg gjort min siste foredrag, og at jeg mistet kundene, og absolutt. Og jeg så til og med for meg at jeg kom til å ende opp på en eller annen
hva skal jeg si, vanlig jobb, bare for å få endene til å møtes, absolutt. Så det var jeg innom, i hvert fall i det mørkeste der. Ja. Og så sparret jeg med noen, både på rehaben og mine nærmeste venner, og det var vel sånn unisont fra dem at de trodde at det motsatte ville skje, ja. Men det trodde jeg ikke helt på. Ja. For jeg følte på at, jeg følte skikkelig på at nå hadde jeg, ja, ordet skam er på en måte kraftig. Altså, jeg følte på en skam. Ja. Og det gjorde at det var såpass natt da at jeg mistet, det var perioder at jeg faktisk mistet litt sånn håp også. Det var liksom, det var mørke tanker faktisk, ja, på den rehaben i perioder. Og da var det en, jeg husker jeg knakk sammen i et sånt gruppemøte. På rehaben. Så du sitter i en sånn sirkel, riktig, som man ser på filmer? Helt riktig. Jeg følte at jeg var på en film. Ja. Jeg var på AA-møter også, på bygda, med sånne bikers, og de presenterte seg «Hi, I'm Tom», og så sier alle til stede «Hi, Tom». Tom. Og så gikk vi runden, ikke sant? På det første AA-møtet jeg var på, så var det jo sikkert 40 stykker, en sånn sirkel, en sånn enorm sirkel inne på en sånn låve. Og så var jeg sist i den sirkelen, og da sa jeg «Hi, I'm Eric, and I'm an addict», og så sier alle «Hi, Eric». Og da fikk jeg frysning i nakken, for da skjønte jeg at «Oi, de er her, de er med meg». Ja, de er med deg. De støtter meg, liksom. Men hvor var jeg? Jo, at jeg, ja, det var mørke tanker, altså, og så var jeg i et sånt gruppemøte, og så knakket jeg sammen. Fordi hun, sjefsterapeuten, sa at det virker som du er langt nede nå, Erik, og så bare, da hadde jeg sikkert vært der, jeg hadde vært der noen uker, 3-4 uker eller noe sånt. Og så knakket jeg sammen, jeg brast i gråt og hulka noen ord, og så sa jeg at jeg vet ikke om jeg har noe å leve for lenge, som jeg liksom føler at jeg har kålet til alt. Ja. Og da var det Joe på 23 år, en utrolig fin fyr. Mm-hmm. Jeg tror han var i begynnelsen. Jeg husker ikke helt. Han må ha vært i begynnelsen av 20-årene. Og han var der på grunn av kokain. Og du hadde ikke... Altså, du snakket med han, så hadde du ikke vært i nærheten av å tenke at han hadde noen problemer. Supersympatisk, hyggelig fyr. Men han avslørte da at han var avhengig av kokain, og at det var derfor han var der. Så var det han for de fleste var på sånn, hva skal jeg si, 35-55 av de som var på den rehaben. Men han var ganske god, han var den yngste. Okay. Så når jeg knakk sammen der sånn, og så lirer jeg av meg et eller annet om at jeg vet ikke helt om hva er det jeg skal leve for nå, liksom. Ja. Og da sa han at det var det han som, da ble helt dørende stille noen sekunder. Det ble helt stille. Når du knakk sammen? Når jeg knakk sammen. Ja. Så ble jeg stille, og så ble de stille. Og så sa han, Joe, da, at du skal gjøre det for barna dine, Erik. Det er det jeg tenkte på nå. Ja, og det er jo det åpenbare, kanskje. Men ja, for meg, når det var så mørkt, så ble ikke det åpenbare klart. Nei. Det var litt rart sagt, kanskje. Men selv det åpenbare var liksom, det var også i mørket. Mm. Men når han sa det, jeg skal gjøre det for barna. En 23-åring. Ja, en 23-åring som ikke hadde barn selv engang. Ja. Kan hende at han ikke følte at mor og far var der for han, og kanskje var derfor han sleit en dag i dag. Men den grep jeg, der og da, selvfølgelig. Ja. Barna fortjener en pappa som er frisk. Barna fortjener en pappa som kan være der og støtte og lære dem om liv og leke med dem og gi dem kjærlighet. Og definitivt, det er superviktig. Ikke sant? Og den grep jeg der og da, og tenkte at selvfølgelig det er derfor jeg skal fighte meg ut av dette her. Mm. Og så tenkte jeg etter hvert at da får jobb og karriere og coaching og sånn, det får... Men det vakre er jo at jeg er fortsatt forberedt på at jeg kan få noen nesestyvere på det, men nå har det jo gått tross alt 3,5 år, og det er vel først nå de siste dagene og ukene og månedene at jeg opplever at jeg kjenner på en enorm støtte og nesten en sånn kjærlighet da, på at både de som kjenner meg og de som er totalt fremmede nå sier at det var bra at du sto frem med din nedtur og at du viste den sårbare siden av deg og at du kan
du har inspirert meg til å, til å stå på, til tross for at jeg også føler at livet er litt tungt, da. Så jeg var veldig, veldig spent og veldig, veldig usikker på om jeg skulle gi ut boken, og om jeg bare, for jeg kunne nok ganske fint ha gått videre, selv om det hadde svirret sikkert en del rykter og sånne ting, så tenkte jeg at da får jeg heller prøve å eie historien selv, og så får jeg bare prøve å fortelle den så åpent og ærlig som overhovedet mulig, og så får heller folk dømme meg. Men da, jeg følte meg faktisk veldig fri med å fortelle sannheten. Ja. For jeg følte i den boken at jeg er... Jeg føler at jeg var så åpen og ærlig som jeg bare kunne. Ja. Og jeg snakket faktisk med en hockeyspiller som har spilt for NHL. Ja. Anders Myhrvold. Ja, jeg har hørt navnet, ja. Han er, nå har du vært i utlandet så lenge, men han er relativt godt kjent i, eller han er kjent i Norge, og liksom har jo en av få spilt for NHL. Og han sto jo frem med at han gikk på en smell. Det har han gjort for mange år siden, at han fortalte om at han fikk problemer med blant annet kokain. Så jeg spurte til han til råds, faktisk, før jeg gikk ut med min bok, om jeg burde gjøre det, og på hvilken måte, liksom, hvordan skal jeg gjøre dette her, og om han støttet det. Og okay. Litt, prøvde å høre litt hans erfaringer på det. Og han sa at hvis du gjør det, Erik, så er det viktig at du forteller det hele og fulle sannheten med en gang. Ja. At ikke noen i ettertid kan si at det var mye verre, eller at du må ikke pynte på det. Da må du fortelle som det er. Som det er. Ja. Og det tror jeg var et veldig godt råd. Og så tok jeg veldig til meg at hvis jeg først skal gjøre det, da må jeg si at ok, på det verste så kunne jeg ta 10, 15, 20 Pralgin Forte. Ja. På det verste så hadde jeg 2-3 innsovningstabletter innabords. Ja. Og på det verste så måtte jeg på sykehus. Ja. Så det er jo... Når jeg snakker om det nå, så er det liksom... Det er guffent. Ja. Det er guffent å snakke om noe som man er flau over, eller som man ikke gjerne skulle assosiert seg med, men det går bedre og bedre. Og det er... Det interessante er det der med at det å fortelle sannheten føler jeg at det har gjort meg litt sånn fri, da. Jeg synes det er tøft, ja, fordi det er så mange som går gjennom ting som er ganske vanskelig for dem, men de holder det bare inne, og da deler det med hele Norge. Vi er jo norske. Jeg vet ikke om du har gitt ut boka i andre land, men spesielt Norge, fordi folk vet jo hvem du er i Norge. Så synes jeg det er tøft å gå fram og dele det, fordi jeg vet på det er mange som har lest den siste boka di, og sett seg selv i deg. Fordi du hadde det tøft, men det er så mange som har det tøft, men det er så mange som bare går og holder det inne. Jeg har kompiser som har slitet i ganske, og vært veldig, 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 veldig langt nede. Men i dag er han den mest glade gutten, fordi han kom ut med det. Han vet hvordan han snakker om følelser nå. Han er seg selv igjen. Han er den gamle, gamle gutten jeg kjenner, da. Så av og til er det bedre å faktisk dele det med noen. Men du delte det med hele Norge, så det synes jeg er kult. Ja, og grunnen til det var jo at jeg håpet at, som du sier, at det kanskje kan hjelpe noen der ute. For det er som du sier, alle har sitt, på en måte. Alle har noen greier. Og jeg har nok blitt, liksom, det har blitt klare for meg. Høres kanskje litt sånn rart ut, men livet er jo på en måte brutalt for alle uansett. Det er liksom et tidsspørsmål før vi alle skal oppleve sorg, tap, sykdom. Ja. Det er et tidsspørsmål før vi alle skal dø. Jeg tenker at det er jo ikke tilfeldig at flere religioner definerer livet som lidelse. Mm. Og hvis du følger disse reglene, eller hvis du tror på denne guden, så kommer du til det paradis, på en måte. Altså, livet er jo brutalt. Det er det. Og jeg husker en astronaut som ble intervjuet. Jeg glemmer det aldri. Det var en amerikansk astronaut på TV. Jeg tror jeg så det på YouTube. Så hun ble intervjuet, og så hadde han satt verdensrekord, tror jeg, på antall døgn i verdensrommet. Ok. Og så var det en eller annen sånn der reporter fra CNN eller et eller annet sånt, som spurte liksom, hva har du lært?
med å se menneskeheten fra utsiden? Hva har du lært av å se jordkloden på avstand? Hva hadde du fortalt deg selv som 20-åring hvis du hadde fortalt noe som du vet i dag som du ikke visste da? Ja. Og så kom svaret umiddelbart, og så sa han, det hadde fortalt meg som 20-åring, det var at uansett hvem du møter, så har de sine greier. Ja. De har sine problemer. De har sine utfordringer. Ja. Så liksom, vit det når du møter et menneske. De har sitt. Så jeg følte at det han sa indirekte at, vær snill. Vær snill med folk, for alle har sitt. Ja. Og det kan virke tilsynelatende som det er supergreit, men så sånn sett så kan det være bra at det kanskje noen flere tør å snakke om det, og mitt, nå ble det mye om meg her, men jeg føler som at det jeg kanskje lærte mest av var at det er greit å spørre om hjelp. Ja. Det er greit å si at nå sliter jeg. Det er greit å uttrykke. Og da kan man bli litt positivt overrasket på hvor mange som egentlig faktisk vil hjelpe. Hvis du tør å si at nå sliter jeg. Men da må man være ærlig da, ikke sant? Ja. Nei, det er spot on det, altså. Det er mange som tror at ja, Joshua spiller Premier League, Joshua tjener penger. Men jeg har mine sider jeg også. Spesielt det siste året som jeg har opplevd i fotballen, og hva jeg faktisk har gjennomgått bak kulissene da, med agenter og klubber og så videre. Jeg vil ikke si for mye nå, fordi som jeg sa, jeg har lyst til å dele det på min måte også, sånn som du gjorde. Og det igjen er litt sånn som den fotballskolen er, at jeg var ung gutt, og jeg har lyst til å hjelpe andre. Så det er kanskje et talent på Holmlia, eller et talent på Romsås, eller et talent på Furuset, som er Joshua King om 15-20 år. Men igjen, han har også foreldre, som min mor og far, som ikke kan noe om kontrakter, eller noe om klubber, eller hvordan det faktisk fungerer. For det er mye politikk i fotball, og det er mye shady business. Så når jeg kommer ut med den boka der, så kommer jeg til å fortelle en god del om hva som faktisk skjer i et transfer. Hva som skjer når du skriver kontrakt. Hva som skjer om du er i en klubb lenge. Det er så mye mer enn bare Joshua drar til United, Joshua signerer for Bournemouth, Joshua signerer for Blackburn. Det er så mye mer som skjer. Og hvis jeg deler det jeg har opplevd og lært de siste 18 månedene, så tror jeg kanskje jeg kan hjelpe et par stjerner eller talenter i Norge i fremtiden å være litt forsiktig, fordi for eksempel Erling Haaland, han har hatt en fantastisk karriere nå, og han kommer til å bli enda større. Men han hadde en far som har spilt fotball, og han kan og vet hvordan det fungerer. Hadde min far, som kom fra Gambia, hadde tre jobber, jobbet steinhardt dag og natt, spare penger, og så videre. Men hvis du setter faren min foran Sir Alex Ferguson og skal signere en kontrakt, så vet jeg at han ikke vet hva som faktisk er rett og hva som er fair. Men Erling har jo en far som da har vært fotballspiller, lagt opp, så jeg synes det er helt fantastisk for Erling å ha en sånn støtteperson, spesielt når det er din egen far, fordi en far kan du stole på, en agent kan du ikke. Nei. Og det samme med Martin Ødegaard, har en far som skjønner fotball og kan hjelpe sønnen sin. Men alle har det ikke sånn, og spesielt ikke unge gutter fra Groruddalen og de andre stedene som har fedre som bare jobber 95 og ikke vet hvordan. Men føler du mange blir rett og slett lurt? Lurt, du skulle bare visst. Ja. Store talenter som får ødelagt karrieren sin. Jeg vet ikke hva det finnes agenter som ødelegger karrieren til men det er greed. Ja. En agent tror at av en eller annen grunn så tror agenter at talentet til det, la meg putte det sånn, det er helt sykt. Jeg har spilt fotball siden jeg var 6 år. Jeg har
hatt egentreninger. Jeg vet ikke hvor mange timer. Jeg kjenner ikke mange som trener mer enn meg. Hver gang jeg er hjemme i sommer, ringer jeg Are, som jobber på landslaget. Åpne opp Ullevål, jeg trenger å trene. Jeg vil ikke trene på kunstgress, fordi det er hardt og slite. Det er ikke bra for knær og rygg. Så jeg trener, jeg har vært gjort hver preseason, jeg løper og jobber hardt hver eneste sesong. Og så kommer en agent og skal tjene 10% eller 7,5% av din kontrakt på å gjøre 4 timers arbeid. Fordi agenter sender jo kontraktene til en advokat, så betaler de advokaten, og så leverer advokaten papirene til agenten, og så signerer du. Men agenten betaler advokaten en gang sum, mens agenten får 7,5-10% av lønna til en fotballspiller, hvis du signerer en 4-årskontrakt, resten av den kontrakten. Det har jo skjedd jo nå at Kevin De Bruyne, en av verdens beste spillere som spiller på Belgia og Manchester City. Jeg så han vel senest i går, ja. Ja, jeg var helt kjørt i går så etter den fotballskolen, men han gjorde kontrakten sin selv. For hvorfor skal han... Gjorde han det? Ja, han gjorde kontrakten sin selv. Han hyra inn en... Han brukte en advokat. Ja, det også. Man hyra inn en statistisk... det er de som jobber med tactics og stats, ja, på han som spiller. Oh, ja. Og så gikk han inn til City og sa, dette er det jeg gjør for klubben. Ja. Hvor mange assist han har, hva han, ja, han løper. Han hadde tallene på det. Han hadde alle tallene. Ja. Og så hadde han advokaten sin. Ja. Betalte advokaten kanskje... En timeslønn. Nei, jeg tror nok han ga han litt mer, for det var en ganske gigantisk kontrakt. Jo, men han ga da. Han en engangssum. Han ga han en engangssum. Ja. Og så de pengene fra agenten. Det er faktisk helt sykt, fordi... 80%... Men har det ikke mye å si hvis en agent har de rette kontaktene og gjør en god salgsjobb? Og, ja. Der er det viktig å ha en bra agent. Mm. Fordi... Som jeg sa, det er mye business i fotball. Ja. Og av og til så handler det om hvem du kjenner. Ja. Og det er mange agenter som har kontakter som kan få deg inn i visse klubber. Ja. Det finnes ikke en agent på denne verden innen fotballen som kjenner alle klubbene og alle klubbeierne. Ingen. Men alle agenter har sine. Så for eksempel hvis du vil til West Ham eller Newcastle, så er det en agent som fungerer der. Fordi han er nærme eierne der. Ja, skjønner. Skjønner? Mm. Så det er litt tilfeldig. Ja. Ja. Men hvis du er i en klubb, sånn som jeg har vært i Bournemouth i 5,5 år i Bournemouth, signerte 3 kontrakter og ble tilbudt en 4. Men jeg har gjort den jobben. Mm. Det er jeg som har spilt, det er jeg som har skaffet de andre kontraktene. Ja. Men agenten får jo betalt flere millioner for at jeg spiller bra. Fordi hvis en klubb kommer og vi fornyer kontrakten, hei, vi vil gi deg mer lønn, Joshua. Vi har lyst til å gi deg en ny kontrakt. Ok, hva har du lyst til å gi meg? X. Vi har lyst til å gi deg X. Jeg har lyst på litt. Så går du til agenten din og sier, jeg blir tilbudt en ny kontrakt. Agenten går og snakker, nei, vi vil ha litt mer. Eller vi vil ha Y. Ok. Done. Og så går det, starter nye lønna til agenten de neste 3-4 årene. Det kan være veldig lukrativt. Og det kunne faktisk gått til familien til spilleren. Ja. Det er helt vilt. Men jeg har full respekt av agenter som gjør en jobb og skaffer en klubb, eller for eksempel personen som nesten klarte å få meg til United og gjorde den interessen. Da hadde han fortjent alt, ja, jeg skjønner av det han skulle få. Ja, ja. Fordi det var ikke en obvious transfer. Nei. Så da gjorde han... Da var det verdt det. Ja, men da gjorde han en jobb. Ja, ja, ja. Men når jeg er i Bournemouth og... Men er det kamp om disse agentene? Kamp? Er du morsom? Agentene har kamp om spillerne. Ja. Det er... Hvis du kom, jeg tenkte hvis du kom på et virkelig høyt nivå, altså, ja, er det da... Er det da ønske,
skulle man da som spiller tenke, jeg håper jeg får den agenten, for han er så flink til å forhandle. Nei, det er ikke sånn. Omvendt. Det er omvendt. Agentene slår agenter som spillerne. Sikler etter spillerne. Ja. Og de vil ha flest mulig spillere, typer? Nei, det vil de ikke, for det blir litt ja, for mye mange, arbeid for de dem. De beste agentene i verden, hvor mange spillere har de? Nei, det vet jeg ikke. Men er det noen som bare jobber for én? Sånn som de største stjernene i verden. Jon Karev hadde jo... han, hva heter han igjen? Hva heter han? Flod. Flod, ja. Ja. Og han hadde bare Jon. Ja, og det er det vel noen, et sånt som Ronaldo sin. Nei, Ronaldo sin har mange talenter. Han har det, ja. Ja, han har mange spillere i Wolverhampton, og han er liksom den største agenten. Jeg vil si han er den største, Jorge Mendes, han er nok den største agenten i verden. Han og Mino Raiola, som da har Haaland, Pogba, Zlatan. Det er de liksom som er størst når det kommer til navn. Men så er det noen agenter som ikke liker oppmerksomheten. Ja. Så de... jobbe med store spillere, men de legger ikke ut bilder på Instagram og... De er i skyggen. De er litt mer i skyggen. Det finnes litt blanding, men agenter kommer i all shapes and colors. Det er... Ja. Hvor gammel er du nå? 29. Hvor lenge skal du spille på toppnivå? Nei, vi får se nå. Nei, men... Du tar noen år til, tenker du? Ja, jeg har lyst til å spille... Jeg er ganske sunn og tar vare på kroppen og trener regelmessig. Så. Jeg tror du er sunnere nå enn for 10 år siden, stemmer det? Jeg var verre. Jeg telte kalorier når jeg var 17-18. Så du har vært bevisst på det hele veien? Ja, når jeg var 17-18 så telte jeg kalorier, men det gikk ikke bra. Jeg ble så tynn og så lite fettprosent at jeg ikke hadde energi. Så, nei, jeg er ganske sunn nå. Damen min er veldig, veldig, veldig flink til å lage mat. Så hun sørger for at jeg spiser riktig. Men jeg må innrømme at etter jeg kom hit nå, så har det blitt en del Texburger og kebab med gutta. Texburger. Det er den borte. Men det er sommerferie. Men du, når du sier Texburger, det er den borte ved... Det er den på Drammensveien. Ja, ikke sant? Den på motorveien. Den fascinerer meg. Ja, det er. For jeg har kjørt forbi der... hundrevis av ganger. Alt i kø. Det er helt, du får en burger med noe sånn kålsalat, ja. En frossen karbonadedeig som de legger på plata i 3-4-5 ja. Minutter. Vær så god. Ketchup og grillkrydder, og det smaker og de er, så fantastisk. Og de er ikke spesielt hyggelige engang. Ja. Det går unna. Ja, altså, ja, de er ikke de mest imøtekommende, men jeg... Men jeg synes jo den stilen er kul. Jeg går jo innom der innimellom. Det for meg er en opplevelse, fordi at da jeg var liten gutt, det må ha vært der i 18 år. Ja. For onkeren min tok meg til Texburger da jeg var... det er mulig at jeg husker feil nå, men jeg innbilder meg at jeg var sånn 14-15 år. Ja. Jeg tror den har vært der sjukt lenge. Ja. Men fortsatt kan jeg dra innom Texburger, men når jeg passerer, så smiler jeg, fordi at det er jo, jeg vet ikke hvem som, jeg tror det har stått om den i DN og Finansavisen sånn her og der, på at de selger jo burgere for millioner. Ja, jeg leste en gang at staten prøvde å kjøpe opp, de sa nei. Dette er vårt. Alt i kø? Ja, alt i kø. Helt utrolig. Men det er god burger. Det er god burger, så du spiser burger en sjelden gang, altså. I sommerferien, sånn som nå er jo ferie, så jeg trener mye, men jeg spiser hva jeg vil. Men når jeg er i sesong, så har jeg fast oppsett. Ja. Da er det 3 måltider om dagen, og så ikke så mye carbs, bortsett fra dagen før kamp, så loader jeg opp, og kampdag, men, og mer grønt og proteiner. Men når jeg er på i ferie, jeg er på farta hele tiden. Jeg har vært her i 3 uker nå, jeg kanskje... ligget i sofaen en dag, og slappet av, levert barna, og var helt utslitt. Så jeg er alltid på farta, enten jeg er med kompiser, så leker jeg med barna, eller så går jeg og leter etter ting for leiligheten. Der er aldri ro når jeg er i Norge. Mm. Så her spiser jeg litt hva jeg vil. men du tenker toppnivå en god stund til, hvis du kunne velge. Ja, jeg tenker 3-4 år til toppnivå, og så får vi se. Nei, og så teste ut noe som er
utenfor Europa, ja. Men i fotballen da. Jeg håpet at du skulle nevne på det, for det var det du snakket om da vi gikk rundt Sognsvann sist. Husker ja. Du ja, jeg er veldig, veldig, veldig glad i Amerika. Mm. Så vi får se om, om det kommer til når den tiden er riktig. Så, men nei, jeg er veldig sulten, og spesielt etter det året her, så har jeg blitt enda mer sulten, fordi hva, jeg føler jeg har noe å bevise om for meg selv, og gutta mine som vet hvordan jeg er når jeg er på topp, men vi har jo fått ny landslagstrener, og jeg har liksom blitt vraka der. Jeg har dro til Everton, ikke fått sjansen, så jeg har liksom, jeg har et noe som brenner inni meg som jeg har lyst til å bevise da. Så det er ikke, du har ikke resignert? Nei, jeg er dukka. Langt fra. Er det tvert om? Ja. Men hvis du er ærlig nå, er du mer motivert nå enn på lenge? Jeg er like motivert nå som når jeg kom til Premier League første gang og signerte for Bournemouth. Såpass? Ja. Det er kult. Ja, det er kult. Så du har lyst til å komme mer fast på landslaget igjen, og første elveren til, og du har lyst til... Nei, jeg vil at jeg skal komme på tilbake på landslaget. Og så som spiller så har en trener, han kan velge 11 spillere som starter. Spillere tar det av og til personlig, spillere av og til forstår det. Jeg er en person som tar det personlig, fordi jeg, alle fotballspillere i verden, nesten alle, tror de er bedre enn det de faktisk er. Og jeg er en av de. Hvis du ikke tenker at du er bedre enn det du er, så blir du aldri bedre. Hvis du tenker, ja, nei, jeg kan ikke bli så god, så sier du stopp. Og i mitt hode så er jeg best i Norge. Hvis du spør meg, er du bedre enn Haaland nå, så sier jeg nei, fordi Haaland har levert noe helt sinnssykt som nesten ingen spisser i verden har gjort. Så jeg er ganske ærlig med meg selv og mine prestasjoner. Men hvis du spør meg om jeg bør starte på det norske landslaget, så svarer jeg ja med en gang. Så når du da ikke blir valgt, og du drar på en samling og spiller 3 kamper, og du ikke får starte en landskamp, og det er første samlingen til den nye treneren, så respekterer jeg det, fordi det er hans valg, det er hans lag, og hans visjon på hvordan vi skal spille, og hvis han ikke synes jeg passer inn, så må jeg gjøre noe for å endre hans mening. Og det er noe jeg har lyst til å gjøre, men Jeg vet ikke jeg personlig, men jeg tar det personlig. Men jeg synes ikke det er noe feil, fordi det gir meg bare motivasjon til å, ja, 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 til å gi ekstra. Men jeg skulle jo tro at han Solbakken liker det da. Ja, det er jo det beste, det er jo det beste måten sånn jeg tenker å ta det på. At da blir, ja, du bare sulten på å bli enda bedre. Da skal jeg bevise, ja. Da skal jeg kjempe meg tilbake på laget, ja. Jeg synes jo det er kult at du vil det da. Hva tenker du om Ståle Solbakken som landslagssjef? Hva var det første du tenkte på da du fikk høre at han skulle ta over? Nei, jeg tenkte kult, ja. Men jeg var ganske close med Lars Lagerbæk, ja. Så vi hadde... Du hadde en fin kjemi med han. Jeg hadde veldig fin kjemi med Lars Lagerbæk. Ja. Han var som en bestefar. Kunne snakke med han om alt. Så når jeg sleit i sommer i fjor, når Bournemouth ikke lot meg gå, så tok han meg til side og sa, hva skjer, hvordan går det? Jeg ser at du ikke er deg selv. Og da fortalte jeg han hva som gikk bak kulissene. Og han var veldig, sånn som når vi snakket om i sted, når du åpner deg, du vet ikke helt hvordan noen skal ta, for noen trenere er sånn, nei, jeg bryr meg ikke, jeg vil ikke høre. Ja. jeg tenker bare på laget, ja. Og det er jo jobben hans. Don't go there, ikke begynne å snakke om følelser, gutten min. Riktig, men laget er jo hans jobb, ja. Men jeg kom jo liksom med at jeg har mine problemer nå, så jeg føler meg ikke helt klar til å spille. Mm. Og måten han tok det imot, fikk jeg bare mer respekt av. Så, han så det. Ja, han så meg, han kjenner meg som person. For når jeg var ung og var på landslaget, så var jeg også litt rappkjeftet og hadde mine meninger. Som, nå er jeg jo 29 år, og jeg føler meg som den mest rutinerte på det landslaget. Og jeg gleder meg som bare det
når Ståle tok over. NFF har jo vært ute etter Ståle i flere år, til og med før de fikk tak i Lars. Men du blir skuffet når du kommer på samling, og du ser at, nei, han er ikke så keen. Men det er da oppgaven til spilleren å faktisk si, jeg skal vise at du tar feil.